Gode partimedlemmer, det er veldig hyggelig å kunne sende en hilsen nå, for det er 7. år på rad vi hadde medlemsvekst i fjor. Og det er også mye nye flinke folk, med ulik faglig bakgrunn og med ulike livserfaringer. Det styrker virkelig oss som lag, og vi får også mange innspill som gjør at vi forbedrer politikken hele tiden. Og så merker vi at prosentvis oppslutning på meningsmålingene ligger veldig høyt, og jeg tror det er fordi at det er mange som ønsker politikk der vi skal utvikle hele Norge, og sett det engasjementet vi har. For eksempel merker vi at en medlem i luftfarten meldte seg inn før jul. Jeg tror mange så at vi hadde et engasjement for at vi måtte ha norske arbeidsplasser, norske lønns- og arbeidsvilkår, sørge for at vi har en luftfart som binder hele Norge sammen. Og at vi er liksom det praktiske jordnære partiet, det som skal bruke landet vårt, skape arbeidsplasser, at du skal godt betalt også hvis du har en praktisk jobb. Og at det er det Norge vi er glad i. Også at det er klokt å sikre det nasjonale eierskapet til naturressursene, at flere og flere ser det gjennom denne koronakrisen vi har vært i, at det å ha nasjonal kontroll og nasjonalt eierskap, en del av de grunnleggende tingene, at det er viktig for et land. Men jeg ønsker deg en fin dag, og så håper jeg at du fyrer godt og ikke har det for kaldt nå i vinterkula.